Ja, da vil jeg få ønske deg hjertelig velkommen til nok et program i serien Himmelrikets skole. Det er jo serien hvor vi ser på ulike grunnsannheter i Guds ord, Bibelen. Og mitt navn er Olav Fjærli, og gjennom disse programmene så ønsker jeg å ta deg med inn i Bibelens verden, sånn at vi kan få tak i hvilke tanker Gud har, og hvilke planer han har for ditt og mitt liv, og hvordan vi kan bli kjent med han og vandre til hans behag. Vi har egentlig ikke vært igjennom så veldig mange temaer til nå, men vi har brukt tid på noen veldig sentrale ting. Og det første vi så på, det er ganske enkelt, hvem er Gud? Og det brukte vi flere programmer på, og så på det, hvem Gud er. Og det vi nå er i ferd med å se på, det er den andre personen i guddommen, nemlig Jesus. Hvem er Jesus? Vi har sett at Jesus, han er Guds sønn. Vi har sett at Jesus er også menneskesønnen. Han kom som et menneske. Vi har sett at Jesus, han kom med et spesielt oppdrag, med en hensikt, nemlig at han er verdens frelser. Og vi så også på at Jesus, han kalles for Guds offerlam. Han er altså lammet som kom og ble slaktet, altså korsfestet. Han tok din og min plass og var som et lam som ble slaktet. Og i den forbindelse så kan vi begynne med å lese et skriftavsnitt fra Hebreerbrevet. Hebreerbrevet kapittel 9 og ifra vers 11. Det var sånn omtrent der vi stoppet sist også. Men vi leser altså da Hebreerne kapittel 9 ifra vers 11 i Jesu navn. Men da Kristus kom som ypperste prest for de gode som skulle komme, gikk han gjennom det telt som er større og mer fullkomment, som ikke er gjort med hender, det vil si som ikke er av denne skapning. Altså her sammenlignes det med Israels folk i ørkenen, hvor en gang i året gikk ypperste presten inn i tabernaklet, og da inn i det aller helligste av tabernaklet. Dette rommet innerst inne, der hvor Guds nærvær befant seg. Og så sier da forfatteren av Hebreerbrevet at Jesus, han gikk inn i himmelen. Han gikk altså inn i det himmelske tabernaklet. Gjennom det telt som er større og mer fullkomment, det vil si som ikke er gjort med hender, som ikke er av denne skapning. Så fortsetter vi å lese, ikke med blod av bukker og kalver, men med sitt eget blod gikk han inn i helligdommen en gang for alle og fant en evig forløsning. For så sant blod av bukker og okser og asken av en kvige helliger til kjørets renhet når de blir stenket på dem som er urene, hvor meget mer skal da Kristi blod, han som i kraft av en evig ånd bar seg selv framfor Gud som et lyteløst offer, rense vår samvittighet fra døde gjerninger, så vi kan tjene den levende Gud. Derfor er han mellommann for en ny pakt, for at de som er kalt skal få den evige arv som var lovt, etter at det har funnet sted en død til forløsning fra overtredelsene under den første pakt. For når det gjelder et testamente, er det nødvendig at det blir godtgjort at den som har opprettet det er død. For et testamente blir først gyldig når han dør, siden det aldri trer i kraft så lenge den som oppretter det er i live. Derfor ble heller ikke den første pakt innviet uten blod. For da Moses hadde kunngjort for hele folket alle budene som står i loven, tok han blodet av kalvene og bukkene, sammen med vann, skarlagenrød, ull og isop, og stenket både på selve boken og på folket, og sa, «Dette er paktens blod!» Den pakt som Gud har opprettet for dere. På samme måte stenket han også blod på teltet og på alle kar som blir brukt ved gudstjenesten. For etter loven blir nesten alt renset med blod, og uten at blod blir utgitt, blir ikke synd tilgitt. Det er altså nødvendig at avbildene av de himmelske ting blir renset. Ved slikt, men selve himmelske ting, selv de himmelske ting, må bli renset ved bedre offer enn disse. For Kristus gikk ikke inn i en helligdom som var gjort med hender. Her kommer det igjen.
og bare er et bilde av den samme helligdom. Han gikk inn i selve himmelen. For nå å åpenbares for Guds åsyn for vår skyld. Heller ikke gikk han inn der for å offre seg selv flere ganger, slik ypperste presten hvert år går inn i helligdommen med fremmed blod. I så fall måtte han ha litt mange ganger fra verden ble grunnlagt. Men nå er han blitt åpenbaret. En gang ved tidenes ende for å bortta synden ved sitt offer. Så Jesus kom altså, og han tok synden, fordi han tok din og min plass. Og han gikk inn etter sin oppstandelse. Så gikk han inn i himmelen med sitt blod, og brakte sitt blod inn i det himmelske tabernaklet, i den himmelske helligdom. Og der foran Guds åsyn, så presenterte Kristus blodet. Og Gud så på blodet, og Gud var fornøyd. Og han godkjente offret en gang for alle. Og derfor, min venn, kan du og jeg finne tilgivelse og nåde i Jesu Kristi blod. Og vi kan få et nytt liv, og vi kan bli frelst, og vi kan bli erklært at vi er Guds barn. Det er evangeliets kjerne. Og det ligger jo flere sannheter her. Mange dype sannheter som vi kan komme tilbake til senere. I forbindelse med at vi ser litt dypere på Jesu Kristi forsoning, for det var veldig mye som skjedde i og rundt den scenen, som den ytre scenen som vi finner beskrevet i evangeliet, hvor Jesus blir korsfestet og henger på korset. Veldig mye som skjedde der, og det skal vi gjerne komme tilbake til. Men nå ser vi altså på Jesus, og vi har sett at han er Guds sønn, han er menneskesønnen, han er verdens frelser, og han er en soning for dine og mine synder. Jeg synes vi skal gå litt videre, jeg, og se litt på de ulike navn som Jesus blir tiltalt med. Og vi kan jo begynne med dette navnet Jesus da. Navnet Jesus, det er jo den greske formen Jesus. Av de hebraiske navnene, det er to navn som er satt sammen. Det ene er Jehoshua, og det andre er Yeshua. Og dette navnet betyr Herren er frelse, eller Herren frelser. Og navnet Josua, eller Joshua, det betyr også det samme. Og det er litt interessant, når vi går inn i det gamle testamentet, så finner vi nemlig to personer som hadde dette navnet, Joshua, eller Josua. Og begge er forbilder på Jesus, som den kommende forløser. Den ene var Josua Nuns sønn, som ble Mose etterfølger, og som ledet Israelsfolket inn i løfteslandet. Vi kan jo lese om hvordan Israelsfolket inntok Jeriko, og murene falt, og de inntok Jeriko. Da var det altså denne Josua som var lederen for Israels hær og Israels folk. Og den andre Josua som vi finner i Bibelen, det er en Josua som var ypperste prest i tiden etter tilbakekomsten fra Babel. Profeten Zakaria så i et syn denne Josua. Og vi kan ta med oss det, for det er et sterkt bilde på Jesus. Han fikk se denne Josua. At han sto foran Gud. Og hørte han få det løftet at Herrens tjener skulle komme og ta bort folkets misgjerning på en eneste dag. En profeti fra Zakaria kapittel 3 og vers 1. Det 10 vers dette her, fra kapittel 3 i profeten Zakaria. Så lot han meg se Josua, ypperste presten, som sto foran Herrens engel, og Satan, som sto ved hans høyre side for å anklage ham. Men Herren sa til Satan, Herren refser deg, Satan, Herren refser deg, han som har utvalgt Jerusalem, er ikke denne mannen her en rykende brand, revet ut av ilden? Men Josua var kledd i skitne klær, der han sto for engelens åsyn. Og engelen
tok til ordet og sa til dem som stod foran ham, «Ta de skitne klærne av ham!» Og til ham selv sa han, «Se, jeg tar din misgjerning bort fra deg og kler deg i høytidsklær.» Da sa jeg, «Sett en ren lue på hans hode!» Og de satte den rene luen på hodet hans og hadde på ham andre klær mens Herrens engel stod der. Da vitnet Herrens engel for Josva og sa, «Så sier Herren, herskarenes Gud, hvis du går på mine veier og holder mine bud, da skal du også få styre mitt hus og vokte mine forgårder, og jeg vil gi deg adgang sammen med dem som står her.» Altså englene. «Hør nå, Josva, du ypperste prest, du og dine venner som sitter her foran deg, dere er varselsmenn. For se, og hør nå, jeg lar min tjene spire komme. For se, den steinen jeg har lagt foran Josva, på denne ene steinen er 7 øyne rettet, sier jeg skjærer ut på den de tegn den skal ha, sier Herren herskarenes Gud. Og jeg tar dette landets misgjerning bort på en dag.» Og det skjedde på korset, på Golgata. «På den dag, sier Herren herskarenes Gud, skal dere innby hverandre til gjestebud under vintre og fikentre.» Det er altså en profeti her som peker fram mot Kristus. Og det er interessant at personen som er i sentrum av denne hendelsen bærer navnet Josva. For Josva er et forbilde, og det er et navn som uttales omtrent det samme som Yeshua. Josva, Yeshua. Det er veldig likt. Og disse navnene har den samme betydning altså. De betyr Herren er frelse. Og altså da engelen talte til Josef og sa hvilket navn gutten skulle få, som Maria hadde i sin barm, så sa altså engelen, hun skal føle en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus, for han skal frelse sitt folk fra deres synder. Så altså navnet Jesus. Så skal vi se på det neste navnet som Jesus blir kalt. Men før det så får vi en sang. Halleluja. Vi er kun en liten stund her nede på denne jord. Snart vil Jesus oss til himlen lede, hvor han selv bor. Ja, vi reiser hjem til Jesus, vi reiser hjem. Ja, når han kommer, halleluja, er vi der, hvor Jesus er. Ofte kjenner vi den tunge byrde som verden gir. Når vi møter sjelens gode hyrde, han oss befrir. Ja, vi reiser hjem til Jesus, vi reiser hjem. Ja, når han kommer, halleluja, er vi der, hvor Jesus er. Ja, vi reiser hjem til Jesus, vi reiser hjem. Ja, når han kommer, halleluja, er vi der, hvor Jesus er. Hvor Jesus er. Hvor Jesus er. Ja, vi reiser hjem til Jesus, vi reiser hjem. Ja, når han kommer, halleluja, er vi der, hvor Jesus er. Vi holder altså på å se på de ulike titler og navn som Jesus blir beskrevet med i Bibelen. Og vi har sett på navnet Jesus, som betyr Herren er frelse, eller Herren
frelser. Og det andre er jo denne titelen Messias. Jesus kom jo som Messias. Og navnet eller titelen Messias er hebraisk og betyr den salvede. Jesus er Messias, den levende Guds salvede sønn. Og på gresk så er jo det Kristus, det er det samme. På gresk Kristus, på hebraisk Messias. Det betyr det samme, det betyr den salvede. Og Jesus stilte disiplene en gang et spørsmål, og så sier han, fordi først så spurte han de, hvem sier menneskene at jeg er? Og da kom det jo opp mange, noen Elias eller Moses eller døperen Johannes. Og så spør han disiplene, men dere, hvem sier dere at jeg er? Og da er det Peter, disiplen Peter, får en åpenbaring. Og så sier han, du er Messias, den levende Guds sønn. Jesus svarte ham og sa, salig er du, Simon, Jonas sønn, for det er ikke kjøtt og blod som har åpenbart dette for deg, men min far i himmelen. Dette står i Matteus 16, vers 15-17. Så, Jesus, han er Messias, den levende Guds sønn, den salvede Kristus. Det betyr altså det samme, Messias og Kristus betyr den salvede. Og det er litt interessant hvis vi setter sammen navnene, for i Bibelen så leser vi flere steder Kristus Jesus eller Jesus Kristus. Og disse navnene satt sammen, altså Jesus og Kristus, eller Jesus og Messias, på hebraisk, Yeshua HaMashiach. På gresk, Jesus Christus. Og det betyr altså den salvede frelser. Jesus Kristus, den salvede frelser. Vi skal se på et tredje navn, som han blir kalt, nemlig Immanuel. Navnet og titelen Immanuel, det er også hebraisk, og det betyr Gud med oss. I Jesaja kapittel 7, og i vers 14, der har vi et veldig fint vers. Jesaja 7, og vers 14. Der står det slik. Derfor skal Herren selv gi dere et tegn. Se, en jomfru skal bli med barn. Hun skal føde en sønn og gi ham navnet Immanuel. Og Immanuel, det betyr altså Gud med oss. Og det interessante er at det siste Jesus sa til sine disipler før han ble tatt opp til himmelen, det siste han sa da han var her nede, det var nettopp dette. Se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende. Så Jesus, han er Immanuel. Han er med oss alle dager inntil verdens ende. Og det står også om disiplene at de gikk ut og forkynte overalt. Og Herren selv virket med og stadfestet ordet gjennom de tegn som fulgte med. Så hvordan er Jesus med? Jo, han stadfester sitt ord. Han helbreder, han utgir sine nådegaver, og han møter mennesker gjennom sin ånd. Slik er han med. Slik er han altså Immanuel, som er Gud med oss. En annen veldig interessant ting som Bibelen forteller, er at Jesus, vi har sett på det, at han ble slaktet fordi han er Guds offerlam. Men Jesus, han beskrives ikke bare som lammet, men også som løven, løven av Juda. Og vi skal se litt på det. Og faktisk de siste dagene nå, før dette programmet, så har jeg grunnet veldig på dette, for det har blitt veldig sterkt for meg, at Jesus beskrives både som en løve og som et lam. Og vi leser da, vi går rett inn i Johannes åpenbaring og leser ifra kapittel 5. Kapittel 5 i Johannes åpenbaring. For der finner vi nemlig Jesus beskrevet både som en løve og et lam. Fra vers 1. Og jeg så at han som satt på tronen,
hadde en bokrull i sin høyre hand. Det var skrevet både inne i den og utenpå. Og den var forseglet med 7 seil. Og jeg så en mektig engel som ropte med høy røst, «Hvem er verdig til å åpne boken og bryte seilene på den?» Og det var ingen i himmelen, eller på jorden, eller under jorden, som kunne åpne boken eller se i den. Da gråt jeg sårt, fordi ingen var funnet verdig til å åpne boken eller se i den. Men en av de eldste sier til meg, «Gråt ikke! Se løven av Judas stamme! Davids rotskudd har seiret! Han kan åpne boken og de 7 seil på den!» Og jeg så, og midt mellom tronen og de 4 vesener, livsvesener og de eldste, ja, hva ser han? Ser han denne løven? Nei, plutselig så er det ikke løven han ser. Plutselig så er løven omgjort til. La oss lese. Midt mellom tronen og de 4 livsvesener og de eldste sto det et lam, lik som det hadde vært slaktet. Det hadde 7 horn og 7 øyne. Det er de 7 Guds ånder som er sendt ut over hele jorden. Lammet kom bort til ham som satt på tronen og tok boken av hans høyre hånd. Da det tok boken, falt de 4 livsvesener og de 24 eldste ned for lammet. Hver av dem hadde en harpe og gullskåler full av røkelse. Det er de helliges bønner. Og de synger en ny sang og sier, «Verdig er du til å ta imot boken og åpne seilene på den, fordi du ble slaktet, og med ditt blod kjøpte oss til Gud av hver stamme og tunge og folk og ett. Og gjorde dem til et kongerike, til prester for vår Gud, og de skal herske som konger på jorden. Og jeg så, og jeg hørte røsten av mange engler omkring tronen og de 4 livsvesener, og de eldste, tallet på dem var 10.000 ganger 10.000, og 1.000 ganger 1.000. De sa med høy røst, «Verdig er lammet som ble slaktet til å få makt, og rikdom, og visdom, og styrke, og ære, og pris, og velsignelse.» Det er akkurat som om løven ble til et lam, men her blir han opphøyet og tilvet og blir igjen til en løve. For verdig er lammet som ble slaktet. Han ble altså slaktet, men så får han på grunn av det makt, rikdom, visdom, styrke, ære og pris og velsignelse. Og hver skapning som er i himmelen og på jorden og under jorden og på havet og alt det som er i dem, hørte jeg si, ham som sitter på tronen, og lammet tilhører velsignelsen, og æren, og lovprisningen, og makten i all evighet. Og de 4 livsvesenene sa amen, og de eldste falt ned og tilba. Her ser du altså at Johannes får se et lam. Men først så hører han altså at løven av Juda har seiret. Og når han da snur seg for å se denne løven, så er han ikke i løveskikkelse, men i skikkelse av et lam. Et lam som ble slaktet. Dette er veldig interessant. For her ser vi at Jesus står frem både som lammet og som løven. Mange kjenner Jesus gjennom Bibelen som Guds lam som bærer bort verdens synd. Og vi har jo sett på denne betegnelsen. Johannes ser Jesus, og så peker han på han og roper ut, «Se der, Guds lam som bærer verdens synd!» Men, ikke alle kjenner Jesus som løven av Juda. Enkelte vil holde fram at Jesus, han er jo kjærlighet. Han er jo full av nåde. Han omgår syndene, han er kjærlig, barmhjertig, og han er nådig. Ja, det er sant. Han er det. Men vi må ikke glemme at den samme Jesus veltet pengevekslernes bord. Og han refset hyklerne og fariseerne og de skriftlærde. La oss studere den beskrivelse som apostelen Johannes gir av Jesus i Åpenbaringen kapittel 1. For der får han nemlig se Jesus sitte ved Faderens høyre hånd. Og han sier i Åpenbaringen kapittel 1 ifra vers 9,
Jeg, Johannes, som deres bror, og har del med dere i trengselen og rike og tålmodighet i Jesus. Jeg var på den øya som kalles Patmos, for Guds ords og Jesu vitnesbyrds skyld. Jeg var bortrykket i ånden på Herrens dag, og jeg hørte bak meg en veldig røst, like som en basun, som sa, «Det du ser, skriv det i en bok og send det til de 7 menigheter, til Efesus og til Smyrna og til Pergamum og til Thyatira og til Sardes og til Philadelphia og til Laodikea. Jeg vendte meg om for å se røsten.» som talte til meg, og da jeg ventet meg, fikk jeg øye på 7 lysestaker av gull, og midt mellom lysestakene var det en som lignet en menneskesønn. Han var kledd i fotsid kappe, ombundet av et gullbelte om brystet. Hans hode og hår var hvitt som hvit ull og snø, og øynene hans var som en ildslue. Føttene hans var lik skinnende kobber, som om de var glødet i en ovn, og røsten hans var som brus av vannmasser. I sin høyre hånd hadde han 7 stjerner, og av munnen hans gikk det ut et tveget skarpt sverd, og ansiktet hans var som solen når den skinner i sin kraft. Da jeg fikk se ham, falt jeg ned for hans føtter som død. Men han la sin høyre hånd på meg og sa, «Frykt ikke, jeg den første og den siste og den levende. Jeg var død, og se, jeg levende i all evighet, og jeg har nøklene til døden og dødsrykket.» Dette synet som Johannes får se, av den Jesus som sitter ved Faderens høyre hånd, og som kongenes konge og herrenes herre, det var synet av løven av Juda. Og det forferdet Johannes. Han som hadde ligget ved Jesu bryst i nattverdssalen, tett opp til Jesus, som var som en bror for Jesus. Han falt nå ned på sine knær og var som død. For dette er også en side ved Jesus. Og når Guds dommer skal begynne å falle over jorden, for det kommer en tid for det, da er det løven av Judas stamme verden kommer til å møte. Men nå må vi ha en sang.
Vi ser altså at Jesus, han en løve, og han et lam. Løven blir veldig ofte satt i forbindelse med mot. At man modig. Har du noen gang stått ansikt til ansikt med en løve? Ja, dersom du har det, så har du sannsynligvis vært i dyreparken, eller noe. For der kan man jo se løven, og man kan komme ganske nært. Og hvis du står og betrakter løven, og hvis du ser inn i øynene på dette dyret, så det som en ganske sånn fryktinngytende opplevelse. Når du ser inn i ansiktet på det store og sterke dyret, og det holder blikket ditt og stirrer tilbake, da kan du ikke forestille deg at noe som helst kunne få denne løven til å fly. Løven egentlig blitt et dyr som symboliserer mot og styrke. Og Bibelen sier om løven i ordspråkene 30 og vers 30, så står det, «Løven, som det veldigste blant dyrene, og som ikke viker tilbake for noen.» Jesus kan faktisk sammenlignes med en løve. Han i sannhet løven av Juda, for han vek ikke tilbake for noen. Guds sønn visste på forhånd at han kom til å møte hard motstand her på jorden. Men han tok altså denne oppgaven. Dette kallet. Denne veien, lidelsens vei. Han tok det. Dette begeret. Og så sa han, ja Gud, jeg villig. Jeg går. En rekke ganger sto han ansikt til ansikt med døden. Og det kulminerte jo med Getsemane, med piskingen, tornekronen, lidelsens vei ned langs Via Dolorosa, opp til Golgata, der han ble spikret opp på et kors, hvor han gav sitt liv og utåndet. Hvordan klarte Jesus å holde motet oppe gjennom alt dette her? Legg merke til hva Jesus gjorde før folkemengden kom for å arrestere ham. Hvis du husker historien om Getsemane, Jesus går inn i denne hagen sammen med sine disipler, og så går han til et øde sted for å be. Han går for å være alene i bønn til Faderen der i Getsemane, og like etter at Jesus ferdig med denne bønnekampen, så sier han til apostlene, «Stå opp, la oss gå.» Hvilket mot Jesus utviser her. Stå opp, la oss gå. Han visste hva han gikk til. Han visste hvilken pine, hvilken lidelse og hvilken død som ventet ham. Likevel sier han, stå opp, la oss gå. Her det løven av Juda som taler. Tenk på hvor stort mot disse ordene uttrykte. La oss gå, sa han. Velvitende om at han kom til å be folkemengden om å spare vennene hans. At disiplene kom til å forlate han. Han kom til å bli latt alene, ensom. De kom til å flykte, hver til sitt. Helt alene ville han måtte møte den hardeste prøven i sitt liv. Alene ble han utsatt for en ulovlig og urettferdig rettergang. Hån og spott og tortur for til slutt og lide en smertefull død. Men gjennom alt dette holdt han altså motet oppe. Fordi dette lammet som ble slaktet, han også løven av Judas stamme. Og han skal en dag regjere her nede på jorden. Og da kommer han til å regjere og herske med sin kongestav, som løven av Judas stamme. Denne Jesus, helt til slutt, han kalles også for kongenes konge og herrenes herre. Når Jesus en dag kommer tilbake, så kommer han tilbake, vi leser i åpenbaringsboken, kapittel 19, at han kommer som rytteren på den store hvite hesten. Og da vil det åpenbares for alle skapninger hvem han virkelig er. Jesus trofast og sannferdig. Fordi han dømmer og kjemper rettferdig. Og det står slik, åpenbaringen 19 fra vers 11, og jeg så himmelen åpnet,
Og se, en hvit hest, og han som sitter på den, heter trofast og sannferdig, og han dømmer og strider med rettferdighet. Hans øyne er som ildsluer. På hans hode er det mange kroner. Han har en innskrift med et navn som ingen kjenner uten han selv, og han er iført en kledning som er dyppet i blod, og hans navn er Guds ord. Herren i himmelen fulgte ham på hvite hester, kledd i fint lin, hvitt og rent. Og det er jeg og du, det er bruden, det er de kristne. Vi skal bli med Jesus ned fra lammets bryllup, ned hit, og da kommer han på den store hvite hesten, og vi kommer etter ham. Og han skal styre dem med jernstav. Han tråkker vinpressen med Guds, den allmektige, strenge vredes vin. På sin kledning og på sin hofte har han et navn skrevet. Kongenes konge og Herrenes Herre. Da kommer Jesus til å vise seg i all sin herlighet, som den han virkelig er, nemlig kongenes konge og Herrenes Herre. Det kommer en dag hvor alle skal se hvem Jesus er. Men det fine er at du kan få lov å se det nå. I denne nådens tid så kan du få lov å se hvem Jesus er. Du kan få lov å tro det budskapet som Bibelen gir om han. Det vitnesbyrd at han er Guds sønn. Han er menneskesønnen som ga avkall på sitt eget og tok en tjeners skikkelse for å komme hit ned og ta din og min plass og betale vår skyld og vår straff for at vi kunne få samfunn med Gud. Denne Jesus kan du få lov å møte. Du kan invitere han inn i ditt hjerte, og han vil bli din frelser. Og da blir du kjent med han, både som lamme og som løven. Så Gud velsigne deg, du som har sett på dette programmet. Så ses vi igjen neste gang.